bomb. What the fuck? Tosca! John. Hey! Where was the bomb? The fucking animal fucking bomb! Tosca, hvorfor forrådte du meg? Det var ikke meg, det var pengene. De kontrollerte meg. Hva? Ah, fint for deg. Jeg var ikke mye sted. Fred! Honey, I hang like a dead man from a white oak tree. People sitting on porches thinking how they should be.
faen er det du driver? Fred, jeg trenger hjelp. Du fremdeles I livet? For det ikke du... Hva gjelder det? Nei, jeg hadde flaks. Jeg måtte runke. Jeg har snakket så sene, jeg må nok gå. Ha det bra! Nei! Ja, men helvete! Pengene, du glemte pengene, Lars! Action! Jeg har noe dust! Jeg får være med også! Action! Du har lurt meg! Du har lurt meg! Det var ikke penger I kofferten! Action! Du har lurt meg! Det ikke penger I kofferten! Action! Fred! Ok. Du har gjort meg! Det var ikke penger! Trangen vår, da? Ja, ok.